Ja, det er torsdag kveld, og Atle og Frode Nymo, det er like før at dere skal dra nå. Dere er vel veldig godt forberedt til denne turen? Ja, det tror jeg vi kan si, altså. Vi har jo spilt den 6 ganger før, den melodien her, så. Ja. 6 ganger, vil det si at dere spilte på Glimt-showet? Ja, på Glimt-showet, ja. 6 forestillinger. Ja. Så først det var litt løst, altså, men etter hvert tror jeg det satt det, så. Nå tror jeg det går bra. Jeg kan si at den første forestillingen var jeg på. Ja, det... Jeg synes det funket veldig godt. Jaha, det var jo... Det var kanskje vi selv som merket at det var litt rot, altså. Ja. Når vi kommer til lørdagen, og dere har spilt gjennom melodiene, dere og 4 artister til, hva dere forventer ut av det? Hvilken plassering tror dere får, Atle? Nei, jeg har ikke tenkt så mye på det, altså. Det er mest turen og bare det å få være med i TV, det er jo veldig fin, bare det. Ja. Plasseringen betyr egentlig ingenting. Jeg håper jo det ikke blir siste da, men... Nei, det er ikke sånn det gjelder. Ja. Vi får håpe at befolkningen i Valnesfjord slutter opp om å ringe og stemme på dere. Det får vi håpe. Liv og Steinar Nymo, nå er guttene reist, og dere er vel spent på hvordan dette kommer til å forløpe. Hva du sier, Liv? Hvordan tror du at det vil gå det her? Nei, det aner vi nå ingenting om, heldigvis. Ja. På lørdagen så blir det vel veldig spennende det her. Da skal dere slå dere ned i god sofaen og kose dere med guttene på TV. Jeg tror vi rømmer huset. Og dere skal ikke være hjemme da? Vi blir ikke hjemme, nei. Vi drar til gode venner og får hjelp og støtte. Vi trenger bistand for å takle det der. Nei da, det er da ikke så farlig. Men det er jo koselig å være i lag med venner på en sånn kveld. Ja, det er det. Ja. Har dere hatt lyst til å være i studio på en sånn kveld? Steinar? Både ja og nei. Ja. Sånn tosidig følelse hadde klart det hadde vært artig. Ja. Ja, redaktøren vår, så han har vist noe å berette her. Ja, jeg har et brev til dere fra TV Valnesfjord. Vær så god. Ringnes Nordlandsbryggeriet har sponset billetter til Oslo, så dere er hjertelig velkommen til å stille opp på Bodø flyplass lørdag for å dra med det teamet som skal ned fra TVV. Og overvær forestillingen vi har fått til publikumsbillett av TV, og overnattingen ordnet. Nei! Roar! Du er altså bare helt utrolig. De billettene her er da som sagt Ringnes Nordlandsbryggeriet som står for. Nei, nå ble jeg fullstendig målløs. Hva gjør vi nå? Reise? Her er noen Atle i en uvant situasjon. Men hva må man ikke gjøre når man skal på TV? Har du fått deg hendene som er det? Ja, litt grann i hvert fall. Jeg vet ikke hva det holder her. Også ute i studio er forberedelsene i gang for fullt. Thank you.
Forrige mandag så lærte vi at den regionale talentiaden i Bodø, arrangert av vår glimrende samarbeidspartner Norsk Musikkråd, kåret to brødre som vinner. Og vi har da gleden til å invitere dem hit som kandidat A i kveld i kampen om finaleplass i Oslo Spektrum 5. februar. Vi skal spille et stykke av en nordlending som heter Henning Gravrock. Stykke etter den gang og nå. Brødrene er 16 år og 18 år gamle fra Fauske i Nordland og heter Atle og Frode Nymo. En applaus! Jeg bestemmer på disse gutta med saksofonen. Jeg synes de er veldig flinke. Jeg har sett på dem, og de treffer knott hele tiden. Selv om Jean-Claude stemte fra Atle og Frode, så måtte de gi tapt for denne tromsejenta. Ja. Det gikk ikke helt etter planen. Det ble en fjerdeplass. Er dere fornøyd med det? Ja. Ja da. Fornøyd? Ja, ja. Ja. Men det hadde vært litt bedre om du hadde fått en tredje, altså. Det kan ikke vi si det. Det var en sterk konkurranse. Ja, det var det. Og det er jo så ulike musikkstiler som det er mulig å få, da. Så jeg synes det er flott. Fint. Nå skal dere kose dere videre med maten her sammen med de andre konkurrentene. Ja, så blir det vel en tur ut på byen i kveld, tror jeg. Nå er det skyldet, men det er skyldet ikke. Ja, det er sånn.
Takk for et veldig godt program og dere sender vi sender regionen ja til lokalbefolkningen. Ja. Hvor ofte da? En gang I uka hver søndag. Flott. Ja. Stå på. Fei TV 2 av banen.